Du tar bort skjermen med fotball, synes jeg. Det er mange straffer som ikke skal være straffer. Det er men samtidig så var det sånn at når det går bra for deg, så er det perfekt, og når det ikke går, så er det elendig. Så det er sånn det er. Men det er den kynismen da, at hvis du føler at du blir rørt i feltet, så må du bli liggende, dessverre. Og det har de lagt ut til selv med dette, for de går tilbake i tid, og så ser de at han ble litt rørt. Og det ser jo mye verre ut på når du stopper bildet, når du snurrer film. Jeg synes jo fotball var morsomt når du kunne, når du kunne la et derby være et derby. Ja, ja. Det er, det er krig, liksom. Det er det folk vil se. Dommeren, du får ikke tatt alt, men bare, la oss spille fotball nå. La oss kjempe om noe som virkelig betyr noe her. Ja, du kommer til å bombe på noe, jeg kommer til å bombe på noe, men legg lista høyt. Og så får du dele ut gule når det passer seg, liksom, men ikke noe sånn der. Vær forsiktig da, gutter, vi har var.